Jeg skal kaste den bort på isen der, Pernille. Skjær. Ja, ta den for øya. Ta den. Ja, ta den da, Frøya. Ja, ta den da. Ta den da. Ja. Isflekk. Å, synkende. Frøya. Flink, Frøya. Ja, men hva tror du ikke vi greier å lure om her? Kasper! Nei!